Hei folkens, og velkommen til en ny video av Fortnite. I dag er jeg her med Fredrik. Ikke gå fra meg, velkommen. Og vi skal prøve å få vinn, eller kills. Ja, det skal vi faktisk, og vi har akkurat begynt en ny runde, men så rart vi gjorde det, men jeg har fått ett kill. Ja, og han har... vi vet ikke helt hvor vi skal den, men det får vi finne ut av snart. Ja, han har ett kill, og jeg... Skal du ha skinnet da? Og jeg tok en lama. Å, takk. Og ja, så får vi se på om det går. Ja. Og... jeg må skyld. Snapper du. Skal du ha blå? Jeg har blå. Ok. Jeg fikk det. Nei, jeg fikk det før jeg fikk lamme. Kom igjen. Men vi er inne, vi rekker. Nei, vi kan ikke gå til Frenzy Farm. Nei, men vi kan enten gå her over. Hvis ikke cirkelen blir mindre. Du, kom an, vi trekker elva ned dit, og så tar vi elva opp dit. Ja. Hvor er? Vi tar denne elva her. Ja, og så opp til? Ja, opp til der. Ja. Men ja, vi... bare prøve å komme så fort som mulig, sånn at... Eller, vi bare går her. Vi går opp i huset her. Ja. Det er et hus. Ja. Nei. Det er ikke ett. Det er noen hus. Det er to hus. Ja, jeg lutter etter deg. Her er det luta. Ok, da har det vært folk. Her er det ikke luta. Så fra hvis det er folk... Å, det var ikke noe luta. Hva skjer nok litt? Hvorfor snakker jeg nå, har du? Hæ? Hysj, jeg hører folk. Hvorfor snakker jeg nå, har du? Og da er jeg... oppe der, bak fjellet. Hvor? Hello? Hysj. Noen joiner. Nei, men bør være stille. Jeg trenger ikke å bli og sånn. Hvor er folka? Oppå fjellet, det er oppå fjellet! Ja! Rushe, eller pushe. Det kan han det hette. Der. Og hallo folkens, og høyre dere meg. Hvis dere høyre meg, så har vi gjerne lyst... Jeg tar den. Har vi gjerne lyst... Deilig. Min hake. Så har vi gjerne lyst... og få abonnert, fordi at vi har lyst på så mange likes vi kan prøve. Og hvis dere vil like, så er det veldig greit for oss, ikke sant? Veldig digg. Ja, veldig digg. Og ja, vi får snakke om det senere. Ja. Men har du noen rocket ammo? Ja, jeg har en. Jeg har bare tre. Og vi skal prøve å komme oss inn, og vi skal prøve å få wins i dag, fordi at... Ja! Eller hvor mange sykler har du? Jeg har null kills, for du tok alle killen mitt. Ja. Jeg headshotet han 59 eller noe. 7. Ja. Å nei, dette kommer til å bli scary. Slå på meg, folkens! Joho! Joho! Vi må bare komme oss kjapt inn. Jeg har tre traps. Er det fint med trap? Hæ? Ja. Jeg trappet inn i når du prøvde å joine. Nei, det betyr ikke det. Det er folk der! Vi får opp med dette da. Jeg snapper. Nei, vi er ferdig. Hvor? Jeg tok den. Her. Oscar! Du tuller. Nei. Har han noen shotgun? Det er ikke folk bak meg. Nei, men jeg tok han her. Åh, kan du få den sniperen? Takk. Ja, jeg bare tar den du. Jeg trenger ikke. Men ser du folkens at jeg har mange kill? Jeg har ikke mange da, men... Tre. Har du noen rocket ammo nå? Nå. Sorry at det er masse, men jeg trenger rocket ammo. Nei, det går fint. Han maser bare litt for at han er så giret på rocket launcher, men sånn er det bare. Ja. Her er boks! Nice. Her er boks! Her, hvor er den?
Har du skil? Jeg har 6. Det er bra, for jeg har... Da er jeg... Fort der borte! 2! Jeg snapper! Og da kommer mot oss. Jeg tror på han. Åh, jeg har 3 oppe, 3 oppe, 3 oppe, 3 oppe. Kom her, kom her. Jeg tror, hittet meg nå. Jeg pusher. Du går og pusher. Rook dem opp! Jeg tok han, tok han, tok han. Jeg har 3 oppe. Men jeg hittet han da. Ja. Jeg har 4 kill. Arbenges, deilig. Men nå har jeg 1 kill da. Det er hyggelig. Ikke ta skilde. Jeg må bare bygge meg igjen. Pass på, sånn at det ikke går greit. Deilig at jeg fikk kill. Det var deilig. Ok, det er 13 folkens. Ser dere folkens? Nei, jeg har ikke sendt den ut. Nei, jeg har ikke sendt ut videoen. Hva tror du vi driver og lager nå? Jeg var kødd da. Ok, jeg tar sånn. Har du noen skil? Nei, jeg tar ikke skil. Ja, 5. Har du big shield, mannen? Nei, det var skjøy. Nei. Nydelig. Da tok jeg lokker og mine. Ja. Du ja. Tok kompisen. Ja, det... Nei. Jo, det gjorde jeg. Der er båten. Det har vært en heftig byggfight der, vet du. Hvor? Her er båt. Er det her båt? Ja, det er båt. Ja, det er. Ja, kom an, inn i sirkelen! Ja, inn i sirkelen! Kom an, dommer seg! Jeg har gode til, vet du. En båt som kjører på land. Med å med løpen. Oppsi! Vi går av her, det er dropp. Der, her er droppet. Ikke skyte ned, ikke skyte ned. For jeg skal skyte ned droppet. Nei, ikke skyte ned. Men hvor er folk? Jeg vet. Ok, 10 folk igjen. Jeg kan se, jeg er jo ikke som en katt eller hva. Åh, der er den. Hvor? Der, åh! Snakk meg akkurat ikke. Der, der. På fjellet. Han skyter rocket. Å, jeg bomber. Prøver du? Det er en jævlig ikke kun. Ikke banne noe. Jeg vet det. Vi tar da. Ok, vi går og reser. Nei, vi vil ikke reser nå. Der her! Der der! Dropp! Droppe! På kantene! Men nei! Ta, kom! Kom! Bare kom! Ah, det er 2, det er 2. Driter. Du, hva tar du? Nei, bare tar du troppe. Jeg har gjort det. Det var jo ingenting bra. Ah, der er det. Hitt, lukka meg ned. Nei, nu. Ah, det er andre oppe på fjellet, tar han. Bare vær der, bare vær der jeg går. Åh, han gikk akkurat. Jeg tok den andre, jeg tok den andre. Jeg fikk en kill. Åh, nice. Åh, hit han henne, hardt. Åh, jeg gir deg oppe, jeg legger. Oi! Skyld, jeg har skyld til deg. Jeg lå. Hytte opp på fjellet! Ja, men jeg er low. Hjelp meg. Ja, men jeg er low. Åh, gå! Du må komme her! Åh, ikke lukka! Åh, nei, nei, nei. Du greit. Det er ikke noe gang. Åh, my god. Åh, close. Tredje plass igjen.
Ja, bare ikke ta videoen. Ja, men ja, da ses vi en annen gang. Men... Så, ha det bra. Ha det. Så ha det, Fredrik. Ha det. Ja, ha det. Ha det. Trykter du av?